Nordvegen, eller Nordvegen, skipsleie langs norskekysten, som har gitt Norge sitt navn. I tusenvis av år har mennesker tatt seg frem her. Nordvegen var viktig for fiske, handel, makt og impulser utenfra. Samspillet med naturen var helt avgjørende for den norske kulturen. I Nordvegen-prosjektet henter vi frem tanker og tradisjoner fra fortiden som fortsatt relevant i dag. Det blir en reise gjennom sol, regn og tåke. Og gjennom menneskesinnet til alle tider. I svart av sjø, av hjørnet.